Riktig god jul, alle sammen. Da har vi kommet til første juledag, den 25. desember, som betyr at i dag skal vi trekke de heldige vinnerne av Nerdrums julekalender 2022. Men før vi går i gang med trekningen, så er det en glede for meg å meddele at vi har bestemt oss for å gi alle dere som har deltatt i år en liten julegave. Julegaven er så mye som en 10% rabattkode på alt vi har i nettbutikken vår på nerdrum.com. Da heter rabattkoden så mye som solsnu, og dere må huske på å ta den i bruk de neste dagene, fordi rabattkoden ebber ut når nyåret kommer. Da kan vi gå i gang med selveste trekningen. Da foregår det slik at de tre første navnene, som jeg trekker to ganger på rad, får den siste Nerdrum-boken og magasinet Sivilisasjonen i gave. Men det ene navnet, som trekkes hele tre ganger på rad, får selve hovedpremien, Solen vender tilbake, av Odd Nerdrum. Da er det bare å sette i gang. La spenningen begynne. Da trekker jeg det første navnet, som er Elisabeth Johansen fra nerdrum.com. Trekker jeg det andre navnet. Ann Christian Jare fra Instagram. Negzai Chin fra Instagram. Gunnar Borgan Tønsager fra nerdrum.com. Karanda 74 fra Instagram. Ekte Hasani fra Instagram. Atle Torstensen fra nerdrum.com. Da begynner det å bli spennende her. Hvem blir navnet som blir trukket to ganger? Lars André Dahl fra Instagram. Tom Immingen fra nerdrum.com. Ekte Hasani fra Instagram. Dette navnet har jeg trukket en gang før. Så det betyr at du er den heldige vinner av Nerdrum-boken og magasinet. Gratulerer med det. Så fortsetter vi trekningen. Får vi se om du også blir vinneren av trykket, eller om det blir noen andre. Hilde Strisland fra nerdrum.com. Vigdis Margrethe Løver fra nerdrum.com.
Khaled Matart fra Instagram. Arne Åsheim fra nærum.com. Elisabeth Johansen fra nærum.com. Den har vi trukket en gang før, som betyr at også du er vinneren av boken og magasinet. Gratulerer! Dere to er fortsatt med i trekningen på hovedpremien, så da får vi se. Nå begynner det å bli spennende. Om det blir en av dere eller en helt annen, kan også bli. Elisabeth Johansen fra nærum.com. Da har jeg trukket deg tre ganger, så det betyr at du er den heldige vinner av boken, magasinet og dette flotte drikket av Odd Nerdrum. Gratulerer så mye, Elisabeth Johansen. Nå fortsetter vi trekningen for tredjeplass, fordi det var jo tre som skulle vinne boken og magasinet. Så neste navn jeg trekker to ganger er vinneren av disse tingene. Får vi se. Øyvind Thon var det neste navnet. Fra nærum.com. Herskapelig mulig Åsen. Fra Instagram. Line Kongskog fra Instagram. Viggo Even fra nærum.com. Anders Latveit fra Instagram. Nina Linn 86 fra Instagram. Bartosz Kowalczyk fra nærum.com. Ekte Hassani fra Instagram. Serein Horn fra Instagram. Julian Johannessen fra nærum.com. Vigner Bor Hallgrimsson fra nærum.com. Åshild Sorum fra Instagram. Wandering Head fra Instagram. Helle Tju Bang fra nærum.com. Ko Magnus fra Instagram. Mai Therese Rishaug fra nærum.com.
Jorunn Heggevold Grøndal fra nerdrum.com. Kjersti Holst Photography fra Instagram. Da begynner det å bli veldig mange som kjemper om denne boken og magasinet. Det blir veldig spennende. Oskar Staudinger fra Instagram. Lilja Lauv fra Instagram. Skal vi se her om vi har en vinner. Jan Erik Bergfjord fra nerdrum.com. Music by Pettersen fra Instagram. Mens jeg holder på her, så vil jeg gjenta det at dere kan bare gå og bruke rabattkoden SOLSNU hvis dere har lyst på noe fra nettbutikken vår. Thomas Karlsson fra nerdrum.com. The Fuark fra Instagram. Kristine Tønsager fra nerdrum.com. Råstad fra Instagram. Skal vi se. Tove Sveen fra nerdrum.com. Veldig mange som har deltatt i år. Det er derfor vi får opp så mange nye navn. Det er bare veldig hyggelig. Og det blir ekstra spennende. Jørgen Elstad fra Instagram. Elin Lyngmyr fra nerdrum.com. Herskapelig mulig Åsen fra Instagram. Den tror jeg kanskje vi har trukket. Skal vi se her. Ja, det har vi. Da er du, herskapelig mulig Åsen, også den heldige vinner av boken og magasinet i år. Tusen takk for kjempegod deltakelse fra dere alle sammen. Husk igjen å bruke vår rabattkode SOLSNU på nettbutikken. Da kan du få 10% rabatt på alt vi har der inne. Og så riktig god romjul og nyttår til dere alle.